skal jeg vise dere litt tips og triks til hvordan dere kan vedlikeholde rulleskia deres på best mulig måte. Det første jeg vil gjort er å sjekke at alle skruene til hjula sitter godt. Da bruker du en Ombraco-nøkkel. Så går du gjennom alle hjula. Er det en som er løs, så strammer du. Her var det en som var løs. Denne skal strammes passe hardt, men ikke for løst. Skruen som fester gaffelen til ramma er også viktig å gå gjennom jevnlig. Veldig mange har rulleski som også har skru som sitter midt under. Her er det samme måte, du strammer skruen. Det neste er skjermene. Veldig mange kjører med knekte skjermer. Setter du på ny skjerm, så forhindrer du mye sprut på beina dine, og du beholder rulleskia mye bedre. Bruker en stjernetrekker og skrur av. Her ser du faktisk all grusen som er festet under. Den er også greit å fjerne. Her har jeg en ny skjerm, hel og fin. Den selges i nettbutikken og hos din lokale sportsbutikk. Det du gjør da, feste på gummidekselet som er under for å beskytte ramma, og bruker en skrutrekker. Bruker du rulleskiene dine i vått vær og møkkete, så blir det ofte små gruspartikler som blir sittende inni. Dermed er det viktig å smøre opp bindingen også, sånn at den går bedre. Ser du at skruen som fester hjulet har mye rust på seg og er veldig kantkjørt, vil jeg anbefale å bytte den her. Det er en reservedel som vi selger. Det du gjør da, du skrur den rett ut. Så har du skruen løs. Da har jeg fått tak i en ny skrue, blank og fin. Den selges både i nettbutikken til Swix og oss lokale sportsbutikker. Det jeg gjør da er at jeg taper litt fett på skruen. Fester den i. Og skrur det siste med Ombraco. Grunnen til at jeg tar på fett er at da ruster ikke skruen fast inni hjulet til neste gang du skal bytte. Et annet tips er når du går på rulleski, så er det viktig å slite hjula likt på begge sider. Veldig ofte når du ploger med klassisk skia, så blir det veldig slitt på innsiden når du ploger. Neste tur da, så vil jeg anbefale å bytte bein og slitt skia på andre siden igjen. Dermed får du jevn slitasje på hjulet. Nå skal jeg vise kjapt og enkelt hvordan du skal bytte hjul på rulleskia dine. Løsne på begge sider, så faller hjulet lett ut. Er det et hjul som du bare skal smøre opp, fjerner du skruen og tar opp. Er det mye rust og møkk inni her, så vil jeg anbefale å smøre det opp. Det du gjør da, du tar av skiva, så bruker du en feit sykkelfett, så legger du inn i. Du trenger ikke ta mye, så dytter du den på igjen. Neste punkt er å sette på hjulet igjen. Enten så setter du på det hjulet du smørte opp, eller så kan du sette på et splitter nytt. Det trenger du ikke gjøre noen ting med. Når du skal sette på hjulet, så er det frest ut to flate sider på hjulet. Disse skal dette rett opp i ramma. Det som da er viktig er at du hører at hjulet faller helt inntil ramma. Ikke la det sitte midt imellom. Dytt ordentlig ned til. Deretter så tar du Ombracoen og strammer. Der er framhjulet ferdig. Det triller begge veier, så der er det ikke så nøye på hvilken retning du setter hjulet. Bakhjulet derimot har en sperre. Setter hjulet feil vei, så triller det ikke. Setter du det riktig, så stopper det når du flytter skia bakover. Så det er viktig å huske på. Noe du må gjøre etter hver rulleskitur, uavhengig om det er tørt ute eller om det er veldig vått, er å spyle skia, fjerne alt av grus og møkk. Og det siste du skal gjøre da er å tørke skia. Legg dem inn på varmekabla eller i en bod som er oppvarmet. Når du tørker skia, så unngår du rust på skruer, du unngår rust på bindinger, og du unngår rust inni lagra. Skia må tørkes etter hver våte tur. Da har vi gått gjennom de viktigste punktene for vedlikehold av rulleskia dine. Og følger du de punktene her, så tror jeg du vil ha rulleskia dine i mange år til. En siste oppfordring fra oss er å behandle rulleskia dine som du gjør med sykkelen. Det vil si ikke kjøre over kantsteiner, ikke sleng dem fra deg i grusen, men pass på dem. Et eksempel på en ski som har blitt behandlet litt røft, er den skia her. Personen har kjørt over kantstein og skrapt nedi med gaffelen. Skjer det, så kan du bøye gaffelen, og dermed så må du følge opp vedlikeholdet enda nøyere enn det du kanskje måtte gjort hvis du hadde behandlet den riktig. Riktig bruk og vedlikehold av rulleski gjør at du har utstyret lenger, og du får en mye bedre rulleskiopplevelse
med en ski som går som man skal.